Hjalmar gikk på skolen i fjerde. Bråka som helten John, trodde han. Hjalmar, Hjalmar, han lot leksene være. Synes selv han låt som en engelskmann. Når han sa, råkte han. Min venn, men du må starte fra banen igjen. Jeg tror du låter som Elton John, men det er ingen som snakker sånn. Wow!